Kommer jeg til å bli som broren min? Kommer jeg til å bli som Bernard? Så glad for å være ferdig på jobb. Jeg trodde vi kanskje kunne stenge tidlig, men så kommer fotballlaget inn. Hvilke 7-åringer spiller fotball klokka 9:30 på kvelden? Ja, i det minste var det bare en som kastet opp. Bernard har en jobb. Jeg blir nødt til å få meg en jobb. Du, skal vi fortsatt være sammen med Gibson i kveld? Jeg vet ikke. Han har ikke tekstet meg tilbake ennå. Hva skal dere gjøre hos Gibson? Jeg vet ikke. Sannsynligvis bare kjøre rundt og snakke. Er det det jeg kommer til å gjøre på fritiden når jeg blir eldre? Bare kjøre rundt og snakke? Men det er så kjedelig. Endelig melding fra Gibson. Hvor er du? Hvor er du? Hva mener du med hvor er du? Jeg er hjemme. Hvor er du? Philly? Spiser en ostebiff? Det er jo 3 timer unna! Åh, Gibson! Hva sa Gibson da? Oi, sånn. Unnskyld, Craig. Jeg trodde du var Bernard. Bernard. Hva? Craig utvikler seg! Craig har utviklet seg til en Bernard. Hva? Kelsey! JP! Dere må hjelpe meg! Hæ? Hvem er du? Det er meg! Craig! Bare at jeg går i 5. klasse nå! Nei! Craig er en gutt, ikke et gammelt skrøpelig monster! Vi tar ham! Hva? Craig har møtt vennene dine! Vennene dine vil slåss! Ermeorkan! JP brukte ermeorkan! Det er kjempeeffektivt, fordi du er gammel! Hva kan jeg gjøre? Hva kan jeg gjøre? Hva kan jeg gjøre? Jeg tekstet Gibson. Craig tekstet Gibson. Gibson er i Philly. Gibson! Craig er irritert. Kelsey bruker sjelekløymer. Det er kjempeeffektivt. Craig har fått blackout. Nei! Craig? Craig, få tilbake brillene mine. Hvilken gutt er dette? Det er den gutten Todd fra 10. gir. Du husker han, ikke sant? Ok, jeg tror denne bør kunne frakte den lille amfibievennen vår tilbake til naturen. Jeg har dårlige nyheter, bestefar. Vi kan ikke slippe fri frosken, fordi han er forsvunnet. Hva har skjedd med han? Jeg vet ikke, men det finnes mange teorier. Jeg tror at han hoppet ut. Lokket er fortsatt på. Han må sette på igjen for å skjule sporene sine. Og for å være høflig. Du vet at du ikke kan lyve for meg, Craig. Gratulerer! Småfrosk utviklet seg til en frosk! Frosk har lært å kvekke... Jeg vil ikke at han skal dra! Hvorfor ikke? Fordi han ønsker å bli her! Han vil svømme med herr Kjell, og ha gjørmeslagsmål og hesteløp! Og han er ikke klar til å gå i 5. klasse og bli Bernard! Sa frosken det til deg?